Okay, så dette her er ikke clickbait. Jeg er ikke den typen som skal loke deg i sånn 3 timer før jeg kommer til poenget. Grunnen til at jeg skal ta pause fra YouTube er fordi rett og slett jeg poster ikke ofte nok og regelmessig nok. Det er litt som, jeg vet ikke ass, i fjor så postet jeg liksom 60 videoer tror jeg, og i løpet av den tiden her i fjor så hadde jeg postet i hvert fall 40-50 nesten. Og se på meg nå liksom, jeg har så vidt postet 10 eller noe, jeg vet ikke. Så har jeg vært jævlig sånn inconsistent, og jeg er den typen som liker å gjøre ting 100. Så det er liksom, enten du gjør det 100%, eller du gjør det ikke det hele tatt, synes jeg. Det er liksom, så bro, basically, jeg poster ikke ofte nok. Jeg skal ta en pause, jeg har andre ting og sånt jeg må drive og holde på med nå. Og jeg skal komme tilbake og poste flere, mer og sånt etter hvert. Men akkurat nå, så, akkurat nå skal jeg ta en pause. Jeg skal lese noen bøker, jeg skal høre på podcaster, jeg må fikse noen prosjekter, og så jobber jeg dobbelt hver eneste dag, liksom, så det er, det er ikke 24 timer, det er ikke, det er lange dager og korte netter, for å si det sånn. Forrige gang var det stedet her, var 3 år tilbake. Da postet jeg den videoen her. Denne videoen her er litt annerledes enn de fleste. Så i dag skal vi ikke snakke om noe sånt. Men jo, forresten, jeg glemte å si, det er ikke det at jeg ikke vil poste, ikke det hele tatt, men det er det at jeg prøvde en ny strategi i år. Jeg var sånn, vet du hva, i stedet for å poste mange videoer, som jeg putter inn sånn halvveis innsats på å redigere, la meg putte inn 100% innsats på noen få videoer. Og la meg gi deg et kjapt eksempel, ok? Jeg er ikke noen typen som bryr meg om resultatet, virkelig, jeg driter i det. Men se på det her. Den videoen her, den med GeoGuessr-challengen, jeg har aldri i mitt liv brukt mer energi på å klippe en video enn det jeg brukte på den der. Den tok meg nesten en måned å gjøre, og det var virkelig, den spiste hodet mitt. Se hvor mange views den fikk. Ok? Se hva average lengthen var. Ok? Du har sett de to statsa. Se på den videoen her. Se hvor mange, vet du hvor, hør her. Den videoen her, den tok meg og Tristan mindre enn 10 minutter å lage, og jeg brukte legit 5 minutter på klippen. Se sammenlign resultatene. Skjønner du? Igjen, jeg bryr meg ikke om resultater og sånt, virkelig. Faen meg, 4-5 år siden, jeg satt akkurat her og fikk 20 views, og jeg var sånn, øy! Så jeg virkelig driter i resultatet, virkelig. Jeg skal komme tilbake, jeg vet ikke når jeg kommer tilbake, men jeg kommer til å komme tilbake. Jeg tar pause fra tippeligaen, fordi jeg skal varme opp for Champions League, skjønner du? Ikke misforstå. Greit, det var den. Vi ses når vi ses. Vi chattes.